Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Krimfestivalen. Jeg heter Kari Birkeland, og det veldig hyggelig for meg å lede dette bokbadet, som vi har kalt et norsk mestermøte. Og det møtet mellom Hanne-Kristin Rode og Torkil Damhaug. Hanne-Kristin, hun mangeårig profilert tidligere leder i Oslo-politiet. Nå hun forfatter, foredragsholder og TV-programleder. Hun har skrevet 5 bøker om politietterforskeren Vilma Lind, og den siste boken heter «Det du ikke vet». Og Torkil, han blir ofte kalt for kongen av psykologisk krim. Han egentlig lege og psykiater, men har et langt og prisbelønt forfatterskap bak seg. Skriver nå for harde livet på ny bok. Hans siste bok heter «Se en annen vei». Velkommen til dere. Veldig hyggelig å kunne ses i virkeligheten. Ja, det så stas å møte folk nå, vet du. For det jo rare tider. Torkil, du innførte et nytt begrep for meg som jeg ikke har hørt før. Når du ble spurt hvordan du har det, så sa du... Jeg sa at jeg kjente vel på en lett koronakoli. Ja. Og det liksom en sånn litt blå følelse som... Når du så jeg har jo kommet veldig godt ut av dette så langt. Mm. Hverken jeg eller noen av mine nærmeste har vært syke, og arbeidssituasjonen min jo omtrent som før. Og likevel så det jo sånn etter lang tid hvor det så mye som nedstengt, at du kjenner på en sånn blå følelse at det noe som mangler. Ja. Så det var det jeg da kalte koronakoli. Mm. Fint ord, melankoli. Hva tenker du, Hanne-Kristin? Nei, jeg føler meg jo også privilegiert på mange måter. Da Norge stengte for et år siden, så mistet jeg jo alle foredragene, naturlig nok. Mm. Så det var noen dager med litt kaos, litt sånn hjernekaos, før jeg skjønte at det dukker jo alltid opp andre muligheter. Så jeg synes jo også jeg har hatt et godt år, og har tilbrakt mye tid med følgerne mine på Facebook, faktisk. Ja. Men dere, melankoli som følelse, er det en god følelse for skriving? Melankoli jo først og fremst en alvorlig sykdom, da, hvis man en alvorlig depresjon, men en lett sånn å kjenne på. Og jeg tror som forfatter at du bør være i stand til å kjenne på alle slags følelser, og det å kunne gå inn og kjenne på en nedstemthet, og bli kjent med den, og vite hva den for deg, det nok en ressurs i skriving. Akkurat som andre følelser, som angst og kjedsomhet, og grunn hele spektret av menneskelige følelser. Mm. Dere, du som til lege og psykiater, og Hanne-Kristin, som jeg vant å se som profilert leder i Oslo-politiet. Men har dere alltid hatt historier inni dere som har på en måte ønsket å komme ut? Ja, jeg har alltid hatt historier jeg ønsker å fortelle. Jeg ser jo på meg selv som en kommunikatør. Jeg gikk jo 5 år på universitet og studerte jus, så fant ut at paragrafer var ikke det som tente meg. Men jeg har nok... Hva var spørsmålet ditt igjen? Ja, altså, jeg tenker, har du visst at du ville skrive? Har du visst at du ville fortelle historier? Der var vi, ja. Nei, jeg ikke visst at jeg ville skrive. Jeg hadde ikke peiling på at jeg ville skrive før jeg ble spottet av Anne Gåthaug, som var sjefredaktør hos Kagge, og som da ga meg et spark bak til det som ble glede og suksess, rett og slett. Og du, Torkil, har du... Ja, for meg var skriving. Det var da jeg var 17-18 år, var det jeg skulle gjøre i livet, trodde jeg. Og jeg har jo en historie hvor jeg dro til Paris for å sitte på kaféer og skrive. Det gjorde jeg faktisk et par år også. Og da var det veldig mye å jobbe med kortere tekster. Men etter en stund så fant jeg ut at jeg må gjøre noe annet i livet enn bare det. Så da ble det jo medisin og... Men så ventet jeg tilbake til det. Det ble aldri kvitt behovet for å skrive. Og det går nok like mye på å forme språk som på å fortelle en historie for mitt vedkommende. Det at dere begge debuterte i ganske voksen alder, og har på en måte den livsvisdommen dere har bak dere, tror dere det er på en måte... måtte dere ha det for å kunne skrive de bøkene dere gjør?
Jeg vil nok svare ja på det, at det i hvert fall en fordel. For jeg skal ikke dra teppe unna de unge, men det å ha med seg mange års erfaring, i mitt tilfelle fra politiet, sett samfunnets skyggesider, se at Norge er ikke et perfekt land. Vi er faktisk et land med masse tabuer, og mye som til den dels feies under teppet, og se urettferdigheten som ikke kommer fram i media, eller som blir for tabloid til at den kan følges videre, det er jo og blitt min driver, da. Hva sier du, Torkild? Jo, for meg er det, altså det levde livet er en helt avgjørende ressurs for en forfatter. Det er forfattere som selvfølgelig kan være, ha en god språkfølelse og være sånn teknisk gode, men hvis de ikke har en livserfaring som kommer, som uttrykkes gjennom språket, så blir det ofte ikke så veldig interessant. Så det var jo noe av det jeg oppdaget den gangen, at når du sitter som en 18-20-åring og skal formidle noe som du enda ikke har levd, så er du litt på etterskudd, eller forskudd egentlig da. Så det å leve et vanlig liv og få med seg erfaring fra det, det var helt avgjørende for meg. Du snakker om mange tabuer som vi ikke tar opp. Hva tenker du på da, Anne-Kristin? Nei, jeg erfarte jo for eksempel da, i polititilværelsen min at det å snakke om voldtekt, det var umulig å si kvinner og voldtekt i samme setning uten å bli beskyldt for å legge skylden på kvinner eller instruere kvinner. Altså, det er så mange følelser knyttet til en del temaer, men hvis vi skal komme videre i samfunnet, så er vi nødt til å sette ord på alle fakta, og så må vi legge følelsene et annet sted, men det var jo politilivet mitt. Mens i bøkene så kan jeg jo ta inn både fakta og følelser og forvalte det sånn som jeg mener er riktig, fordi det jeg brenner litt for er jo at det er ikke alle som orker å dykke inn i tunge handlingsplaner, store dokumenter eller lese tunge saker i avisen, men hvis de kan få litt av det levde og virkelige livet gjennom en bok, da når jeg jo fram, og kanskje blir det en spennende diskusjon rundt middagsbordet eller i vennegjengen. Er du enig med Hanne-Kristin at det fortsatt er slik, Torkel, at vi har en del emner og temaer som er, eller kanskje følelser for den saks skyld, siden du er psykiater, som er tabubelagt? Ja, jeg tror nok altså det er et emner som man unngår av forskjellige grunner. Det er ofte kan det være snakk om mer politikk og maktforhold enn en tabu i den forstand, at det er liksom ting man, som er liksom urørbart. Ellers så er det jo en veldig åpning for å snakke om alt i samfunnet vårt på mange måter. Men jeg tror kanskje måten vi snakker om det på er kan være tabubelagt. Man kan snakke om døden, for eksempel, men man bør gjerne gjøre det med en form for ironi eller distanse, så at det tabu er flyttet mer inn i formen, måten vi nærmer oss tingene på, enn i de temaene vi tar opp. For det er en veldig åpenhet. Det er nesten ingenting vi ikke kan snakke om i det norske samfunnet. Det har i hvert fall blitt veldig annerledes. Bare tenk på en sånn ting som selvmord, som jo, ikke sant, ble dysset ned i dag. Jeg vet ikke om du har sett A-magasinet har en hel kjempelang reportasje hvor de bare tar for seg unge mennesker som har tatt livet sitt, hvor de går inn i familien og bakgrunnshistoriene, som hadde sikkert vært helt utenkelig for 10 år siden. Men temaer og tabuer, hvis vi tar utgangspunkt i din bok, da, Hanne-Kristin, så setter jo den... det er en grusom handling. Altså, man finner et nyfødt barn i en fryser. Og dette er jo faktisk noe du har opplevd som politi. Du etterforsket ikke selv, men mannen din gjorde det, vet jeg. Så fortell litt hvorfor dette ble et utgangspunkt for din siste bok. Ja, selve backstoryen er jo da jeg var ung politifullmektig i Follo politidistrikt jeg tror det var i 1990, hvor mannen min, juristkollega, satt på sidekontoret og kommer ut i gangen og sier «Dette er det verste jeg har hørt». Og vi går ut, for alle kjenner på energien, at nå er det noe vi aldri har opplevd før, og så forteller han at det er funnet et spedbarn i en fryser på Nesodden. Og nå er det jo ikke sånn at man blir inspirert av dette, men det er jo slik at veldig mye av det vi opplever og det vi gjør, hvis vi gjemmer oss i hverdagshandlingene, og ingen vet alt, så kan det verste skje. Og det er klart, det å være mor til dette barnet, og ha pakket inn, da tenkte jeg,
Hva det som gjør at du gjør det i stedet for å gå og be om hjelp? Og så kan vi definere om det et tabu eller om det psykiatri. Men det som fordelen i en krimbok at vi kan skape figurer som kanskje sier og gjør og tenker ting som det fryktelig vanskelig å løfte frem i lyset. Ikke minst i et samfunn nå hvor alt blir så polarisert. Så hvis du sier en ting, så blir du beskyldt for å påføre noen skam. Og hvis du sier noe annet, så får du en skyldebøtte der. Så jeg jo veldig enig at det har blitt veldig åpent, at vi kan sette ord på hva vi vil, men samtidig så får vi jo gjerne en skyldebøtte på hva vi påfører andre. Så det ikke enkelt å stå i det offentlige rom, men i bøkenes verden, der kan vi ta det ut. Men si meg en ting, Hanne-Kristin, altså en sånn, er det på en måte like tungt å gå inn i en sånn materie når du skriver som om du skulle etterforsket? Jeg synes det var mye verre å få det i virkeligheten i politiet. Der får vi menneskeskjebnen rett på, vi får fotos, og jeg har jo sagt utallige ganger at de politikollegaene mine som på åstedene, som virkelig der ute, krimteknikeren, og tar inn detaljene. Jeg har så enorm respekt for den jobben de gjør. Det slapp jo jeg som jurist og leder. Men vi fikk jo en del detaljer som vi må bearbeide for at ikke vi skal bli utsatt for posttraumatisk stress. Så jeg ble litt overrasket da jeg erfarte at det å skrive om dette her, det satte meg overhovedet ikke ut. Men så det jo heller ikke mye vold og gør i mine bøker. Jeg holder det til det faktum at lesernes fantasi god nok. Jeg trenger ikke å skrive det ut. Torkil, det å bruke sånn som Hanne-Kristin gjør her, altså en reell hendelse som hun har, og du har jo gjort det i flere bøker, ikke sant? Tatt utgangspunkt i noe som har skjedd i din politikarriere. Gjør du det? Henter du opplevelser, historier fra pasienter eller fra det virkelige liv? Ja, fra det virkelige liv gjør jeg det. Ikke pasienter kanskje, det var å ta litt langt. Men, for det er en sånn absolutt, det skal tidligere pasienter og eventuelt kommende pasienter vite at det et absolutt skott mellom det de forteller meg i en tillitsforhold og det som kommer ut i bøkene, men det vil aldri kunne skje. Men det jo noen andre steder i livet og i mitt eget liv å hente mye stoff fra, og det er jo når jeg forteller en historie sånn som i romanene, så det klart det har røtter og utgangspunkt ofte i ting jeg har opplevd, eller ting andre rundt meg har opplevd, eller noe jeg har lest. Jeg husker kona mi leste manus for noen år siden og kommenterte i margen ting, og så sto det plutselig og leste, hjelp, du stjeler fra livet mitt, sto det i margen. Ja, det jo en fare da, å være gift med en som deg, eller deg, Hanne-Kristin. Men i din bok Se en annen vei, så vi i Budapest, og vi møter en ung jente som medisinstudent, Marlene, jeg vet ikke hvordan du sier det, og hun blir virvlet inn i noe mørkt og svart, og det antisemitisme, og det på en måte spor tilbake til 2. verdenskrig. Hvorfor vil du gå inn i den verden? Og Budapest? Ja, det var vel dels nå å finne nye arenaer og ikke skrive meg fast i en form eller mønster, men gå til et helt annet sted og velge et sted da, som Budapest å skrive fra, så ble jeg tvunget til å se ting på en annen måte. Og skrive om andre skjebner og sette det inn i en annen sammenheng. Og for det, Ungarns historie jo veldig annerledes enn Norges historie. Vi jo to små land, for så vidt, mens da Ungarn ligger midt i Europa og har blitt påvirket av alt som har skjedd der. Alle disse vekslende allianser og kriger og revolusjoner på en måte som vi spart for, som ligger i periferien. Så det i seg selv var jo veldig spennende, for det slår jo inn i ungarsk dagligliv, slår jo historien veldig klart inn, og det gjorde den også i min skriving, på en måte som jeg synes var interessant. Ja, og så det jo, den boka di handler jo veldig mye om dette med hukommelse. Altså, hva husker vi, hva fortrenger vi, hva bør vi fortrenge? Og det slo meg da jeg leste den, er det alltid bra å på en måte gå tilbake i tid, oppsøke sine demoner og grums, eller er det bedre å la ting ligge? Ja, det kan jo være
selvfølgelig begge deler. Noen ganger så må man la ting ligge for å kunne komme videre. Men andre ganger så er det som en bærer med seg så, det veier så tungt og det står så mye i veien at en er nødt til å se nærmere på det. Men ellers er jeg opptatt i denne boken også av den kollektive hukommelsen. Og der er vi litt tilbake til liksom en maktforhold i samfunnet igjen. Hvem er det som definerer hva vi skal huske og hva som er vår felles historie? Og hva er det, hvem er det som kan bestemme at visse ting blir lagt til side og fortrengt? Og så kommer vi kanskje i en ny historisk periode hvor ting blir hentet frem igjen. Det ser man jo veldig tydelig i Ungarn med disse skiftene fra nazismen under krigen og så kommunistdiktaturet og så en åpning for hvor man også måtte se på fortiden på nytt. Men vi har jo det hele tiden i vårt samfunn nå. Man, plutselig er det noe med hva skjedde med hjemmefronten, hvordan var forholdet deres til jødene, så kommer det noen som vil røske ved det gamle bildet. Og som, ja, hvem kanskje, er det som eier historien, rett og slett? Ja. Og hva er det vi husker, hva er det vi fortrenger? Og det er en veldig, det er jo en kamp som pågår hele tiden, hva vi skal huske. Veldig interessant. Og, hvem, og den offentlige historien. Kontra, og i boka disse har vi jo, møtte vi jo denne jødiske legen som nesten føler et stort ansvar altså med å fortelle historien til de som forsvant i familien, og det er jo et tung bør å leve med, at det er det som er nesten hovedmisjonen din i livet, å holde på historiene. Men dere, hva tenker du, Hanne-Kristin, er det best å legge vanskelige ting bak seg, og bare gå videre, eller... Vilma har jo måttet stå i mye greier med kolleger på jobben, og det er maktkamp og intriger, og hun har hatt et vanskelig forhold til mannen. Nå går det litt bedre da, men hva tenker du? Hva er løsningen? Kjøre på, gå videre, eller endevende tingene som skjer? Det er så stort spørsmål, så jeg tør ikke engang å gi en fasit. Jeg tror ikke det finnes en fasit. Men i boka, hva tenker du med Vilma? Med hennes? Vilma så trengte hun en periode hvor hun bare kunne være seg, og rett og slett få lov til å grave seg ned, sånn at hun, mens sønnen overlevde drapsforsøket, så forsøkte jo hun å begrave seg levende. Og det er en ganske sånn stor kontrast i livet hennes, at når hun oppdager at jeg prøvde å ta livet av meg selv enda Birk overlevde. Ja. Og det er jo sånn jeg får gåsehud av, bare jeg forteller det, fordi at det viser hvor feil fokus vi kan få, i stedet for å se etter det lyset som kanskje ikke er så veldig stort der ute, men det er der ute. Og jeg er født optimist, og jeg tenker at uansett så er det et lys. Og bare for å være raskt innpå med en historie, jeg møtte en indisk dame en gang som hadde vært utsatt for overgrep fra alle mannlige medlemmer av familien fra hun var 3 år til hun greide å flykte, og hun sto som en påle. Og da tenker jeg, når du greide det, da er det ingenting jeg ikke kan greie. Så det er noe med å tro på, også i bøkene vise fram på ulike måter at det er håp. For håpet er jo kanskje, ja, det er jo det viktigste vi har. Men det er jo ikke alltid like lett å se det da, Torkel. Nei, det er helt sant. Vi lever jo en tid hvor det er veldig, veldig viktig å holde det oppe også. For det, hvis, og ikke å finne de små tingene i livet da, som kan gi håp og gi næring til håpet. Det er utrolig viktig for oss. Og kanskje blir vi flinkere til det også, hvis vi snur på det, i en sånn tid som vi lever i, og finne de, se de små tingene og verdiene av de små tingene. Det er jo sånn der, vi leser om at nå er det så populært å strikke, og grønne planter har tatt helt av, og vokstiver og sår, altså gjør masse ting som vi kanskje ikke har gjort før, for å kjenne på noen nye, gode følelser. Bjarne i boka mi er jo veldig god på dette her. Ja, jeg pleier å si at liksom, alle trenger en Bjarne i livet sitt. Ja. For han er litt sånn, jeg skjønner ikke hva du sutter for, du har ikke noe karriere. Liksom, nå må du komme i gang litt her. Og så sier han det med bare support. Det er ikke noe fordømmelse eller noen ting. Så i den grad man kan bli inspirert av sine egne romanfigurer, så blir jeg savla inspirert av han. Altså. Ja, han har et positiv tilnærming til livet. Men Vilma i boken din, så er jo hun, som du selv sier, altså sønnen er på rehabilitering, han ble jo forsøkt drept i forrige bok, fordi han var engasjert mot pelsdyrnæringen. Vilma er nedkjørt og utslitt av omsorgsoppgaver og alt, har oppsigelsen i vesken, er på vei opp til politihuset, og så jamme blir hun ikke værende,
Hva er det som skjer? Det som skjer er jo at hun har bestemt seg for at hun ikke orker mer. Hun er jo fortsatt i fasen, jeg må bare grave meg ned, dette er for mørkt og for tungt. Og så møter hun Bjarne, og han er forberedt til fingerspissene, han har fått konemor tilbake kanelsnurrer, og har kaffe, nye, sånn ordentlig nykokt kaffe på termos, ikke en sånn fra den billige automaten på hjørnet i korridoren, og han forteller henne jo egentlig på en lun måte hvor skapet står, og så skjer jo det da, at døra åpnes, og det er beskjed om at det er funnet et barn i en fryser, og da våkner jo Vilma. Da har politigene fått akkurat så mye speed at det er ingen vei tilbake. Og da er det jo hun tenker, hvem legger ungen sin i en fryser? Og da vet hun at this is point of no return. Mm. Og du, vi har jo lest mange intervjuer med deg hvor du har vært ærlig på at du ble sykemeldt, jobben og privatlivet ble for tungt å kombinere, og du sa opp jobben din i politiet. Opplever du nå at du skriver Vilma nærmere ditt eget liv? Nei, jeg synes vel egentlig at jeg var tettere på Vilma da jeg selv hadde vært tettere på politiet. Men det er klart at jeg sluttet jo ikke politiet bare fordi det var for tungt i forhold til privatlivet. Det er en tid for alt, og jeg kjente at nå har jeg lyst til å bruke andre sider av meg selv. Men jeg kjente veldig på at jeg var tett på Vilma da hun gikk opp bakken til politihuset med konvolutten i veska, hvor oppsigelsen lå, for jeg har jo gått den veien selv, og da hadde jeg det vondt, altså. Jeg hadde ikke lyst til å si opp. Men jeg tenkte at dette greier du. Så kan du si til, hvis du får barnebarn, at du har gjort litt flere ting i livet enn å bare være i Oslo-politiet. Så jeg angrer ikke. Nei, det er bra. Ja. Torkild, ja, alltid når jeg leser dine bøker, og for så vidt også dine, Hanne-Kristin, så merker jeg meg at det er en sånn stor forståelse for de som gjør de gærne tingene. Altså at man... hvor lett er det å trå feil? Er det ofte bare en bitteliten feil avgjørelse som skal til, og så raser det, eller hva tenker du? Ja, det har vel sikkert alle vi tre erfaring på å trå feil. Det, men det er et spørsmål om hvor, det ene er jo hvor store følger det får, og det andre er jo også hva du lærer av det, og hvilke ressurser du selv har, og de rundt deg som kan ta vare på deg når du har trådt feil. Blir du tatt og hentet inn igjen og får mulighet til å legge det bak deg da, eller blir du på en måte utstøtt sånn at det å begå feil videre blir din måte å overleve eller leve, forme livet ditt på. Hvor opptatt er du av det å prøve å finne ut hva det er som driver folk til å gjøre de grusomme tingene? Det er jo en viktig driver når jeg skriver krim, altså gå inn i feiltrinn, og altså det er forskjell på feiltrinn og ondskap, som vi altså feiltrinn er noe som vi da begår store deler av livet, heldigvis mer eller mindre kommer mer eller mindre godt ut av det, mens ondskap er jo den villede, så de villede feil når du påfører et annet menneske noe smerte, fysisk eller psykisk, og du vet om det, og du gjør det med en hensikt mer eller mindre bevisst. Og begge de formene for altså både feiltrinn og ondskapen er jo et utømmelig og viktige temaer å utforske. Og det er noe av det som krimmen åpner for, nettopp fordi det er forbrytelsen og det onde som vi nærmer oss i bøkene. Som vi aldri får helt svar på, men som jeg har en følelse at gjennom mange bøker kan jeg sirkle det mer inn og få en litt større forståelse for det selv også. Det er jo interessant, du som psykiater, ikke sant? Det, hva er det som foregår i hodene? Hva er det som driver oss til handlinger? Og Hanne-Kristin kanskje vært mer opptatt av motivet. Hva er motivet? Hva er det som gjør at du... Så der har det kanskje litt sånn ulik tilnærming til... Eller har du også vært veldig opptatt av hva er det som gjør at folk gjør slike handlinger? Nei, jeg har egentlig ikke vært opptatt av det, i hvert fall ikke som politileder. Da var vi opptatt av å finne ut faktum. Hva har skjedd, og hvorfor? Og så om det da var en subjektiv skyld knyttet til det, alt dette her. Men jeg tenkte aldri veldig mye på ondskap. Det er veldig interessant når du bruker det ordet, fordi jeg tenker at når vi blir født, sjelen har jo ikke noe ondskap. Og hva i all verden er det? Hvor starter det hen? Ikke sant? Det er et utrolig spennende spørsmål, men det jeg har vært opptatt av i
bøkene, og også i politiet, er jo denne egoismen som kommer stadig mer til overflaten i samfunnet. Og der kan alle vi tre, og egentlig hvem som helst, se seg i speilet og stille seg spørsmålet, er jeg helt ren? Og det er vi ikke, for vi er drevet av ego alle sammen. Og det er jo det jeg så i politiet, at man kan rasjonalisere seg inn fra et eget behov, og det er jo ofte eget behov som utløser kriminalitet. Og så kan man forklare bakgrunnen for hvorfor det ble slik, men denne egoismen skulle jeg ønske vi greide å snu til litt mer altruisme underveis. Kanskje pandemien gir oss muligheter? Ja, og din bok handler jo om et sånt bokollektiv, eller hva vi skal kalle det, for rike og velbeslåtte middelaldrende mennesker. Og det handler mye om blodsbånd, det handler om arv, det handler om familie og hemmeligheter, ikke minst. Arv, for eksempel, det er jo egoisme i stor grad, ikke sant? Altså, man krangler om penger, man krangler om midler. Mm. Er det ofte et drapsmotiv? Penger er vel det vanligste. Arv, ja. Vet du hva, det greier jeg faktisk ikke å svare på sånn helt på sparket, men indirekte så kan det være det, hvis du da snakker om enten at man kanskje har med seg noen uheldige gener, det er sikkert du nærmere til å svare på enn meg, men i hvert fall penger, om det så er i arv eller hva det er for noe, det er vel det vanligste motivet. Ja, penger og ordru. Nå vet jeg at du sitter og skriver for Harde Livet, Torkil, og regner med å levere bok. Er det sånn som man ikke skal si det? Nei. Du regner med å levere bok i høst? Ja, ja. Den skal komme ut i høst, er planen ja. Nå. Så jeg er i en sånn veldig hektisk fase, hvor jeg sitter og jobbet i, hadde veldig lange arbeidsdager med dette manuset. Og nå jobber jeg med redaktøren min om det. Så ser ut som det skal bli ferdig roman. Ja. Er det en god periode å være i, den du er i nå? Altså det når du sitter og skriver for Harde Livet? Ja, det er en god periode, for nå er jeg så fanget. Altså den første fasen ved å skrive er å prøve å skrive seg inn i noe som fanger deg. Og den andre fasen er å prøve å bli fri fra det som har fanget deg. Nå er jeg der hvor jeg ikke kan gi slipp på det. Og det går, kan gå døgnet rundt, og så kan være jeg våkner om natten og må tenke igjennom noe. Og jeg lever på en måte veldig mye i dette fiksjonsuniverset i denne fasen her, så det er veldig intenst. Og en veldig sterk opplevelse. Og så er det ikke sikkert at alle rundt meg synes det er like stas. Koda, de driver og skriver i margen på ja, manuset. Ja. Nei, dette likte jeg ikke. Så spennende. Vi skulle jo gjerne hørt litt om hva denne boken handler om, men kanskje vi bare må vente til høsten. Fordi at nå løper tiden veldig her. Se på klokka. Så utrolig hyggelig å ha dere her begge to. Vi må holde... Hva heter? Korona og kolien på avstand. Og bare gå videre. Lykke til med nye prosjekter. Takk. Veldig hyggelig. Og dere, bare følg med på krimfestivalen.no. Masse å se på. 50 forfattermøter. Alt er gratis, som dere vet. Tusen takk for oss.